Alle har jo en sporty gode, og i dag skal jeg prøve å finne min. Skal du prøve i dag da, Per? Altså, ut fra hva jeg står med her, så er vel sannsynligheten relativt høy for at det er langrenn. Ja. Hvor langt skal du gå? 3 mil. Lykke til, da. Takk. Tre mil. Her kommer jeg. Her kommer Paul. Klar. For å justere litt på teknikken, kanskje? Ok, klar, tre mil. Klar, ferdig, gå! Nå er det tempo. Paul! Trenger du hjelp? Nei. Ser det sånn ut, kanskje? Nei, så ikke spør da. Hvor langt er det igjen? Vi ser på 7 timer, så har det gått 300 meter, så da er det 2,97 mil igjen. Paul, bare gi opp. Det blir mørkt. Lå hva dere vil, men Paul gir ikke opp! Hvis det er målet nå! Paul, du klarte det. 3 mil, du er i mål. Spørsmål. Hvor lang tid er det? Hvor lang tid bruker Northugen og gutter? Vi bruker bare et par timer. Ok. Og jeg brukte 3 uker. Ja, det. Damlandslag da.